President, jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kommunal- og moderniseringsministeren. Regjeringen vil gjennomføre en kommunereform hvor det sørges for at nødvendige vedtak blir fattet i perioden, heter det i regjeringens politiske plattform. Statsråden har i sitt svar på et skriftlig spørsmål fra Stortinget understreket at kommunereformen skal skapes og forankres lokalt, i samarbeid mellom kommunene, KS, Stortinget og regjeringen. Kan statsråd bekrefte at henvisningen til lokal forankring betyr at frivillighetsprinsippet fortsatt vil bli lagt til grunn ved vedtak om kommunesammenslåing? Statsråd Jan Tore Sanner. President, la meg først slå fast at kommunereformen er en moden reform, og det er en ønsket reform. Målet med reformen, det er å styrke lokaldemokratiet og å sikre at kommunene kan gi bedre tjenester til sine innbyggere. Det er riktig at jeg ønsker at kommunereformen skal skapes og forankres lokalt i et samarbeid med kommunene, Kommunenes sentralforbund, Storting og regjering. Regjeringen vil ta et initiativ mot partiene i Stortinget, slik at vi kan bli enige om retning og prinsipper for reformen. Innenfor disse rammene vil vi invitere kommunene til lokale prosesser der strukturen vurderes. Jeg tror det er stor enighet om at det bør gjøres noe med kommunestrukturen, og jeg håper også at vi får en pragmatisk tilnærming fra alle parter i denne diskusjonen, fordi dette handler om en reform som skal ha bærekraft i 30-50 år frem i tid. Jeg synes derfor det er å starte i gal ende når man starter opp med å stille spørsmål om tvang. Jeg mener vi nå bør ha oppmerksomheten rettet mot å stille de viktige spørsmålene om hvordan vår fremtidige offentlige velferd skal sikres og videreutvikles for fremtiden. Hvilke utfordringer vi står overfor, sett i lys av befolkningsutviklingen, er et spørsmål vi som politikere, både nasjonalt og lokalt, må ta ansvar for å drøfte og ha et forhold til. Heidi Grini. President, mange av oss husker tilbake til årene med dagens statsminister som kommunalminister. Også da var det press for å få slå sammen kommunene. Bevilgninger til bruer og veiutløsninger ble brukt som lokkemat for å få vedtak om sammenslåing. Mange plasser sto innbyggerne og lokalpolitikerne imot presset, og andre stans og følte de seg presset til å bøye unna. Innstrømmingen i kommuneøkonomien er et annet pressmiddel. Småkommunetilskuddet, som skal sikre likeverdighet i det kommunale tjenestetilbudet i hele landet, er foreslått fra Fremskrittspartiet fjernet for å tvinge gjennom kommunesammenslåinger. Mitt tilleggsspørsmål blir derfor om statsråden kan forsikre at regjeringen ikke vil legge inn pressmiddel som kutt i kommuneøkonomien til småkommunene, eller krav om kommunesammenslåinger for å få på plass infrastrukturinvesteringer. Statsråd Sanner. President, la meg først konstatere at spørreren virker mer interessert i å se bakover enn fremover. Jeg mener det er viktig at vi nå har en diskusjon om hvordan vi kan få større og mer robuste kommuner, slik at de kan få flere oppgaver, mer ansvar og mer selvstyre. Det er det dette handler om for regjeringen. Og det er da vi inviterer Stortinget til en dialog om dette. Vi ønsker en dialog om prosessen, og vi ønsker en dialog om premissene. Og derfor ville det vært helt galt av meg nå å gi et veldig tydelig svar på hvilke virkemidler som er aktuelt for å bidra til gode prosesser lokalt, og at vi oppnår mer robuste og større kommuner. Det er et av de spørsmålene som regjeringen vil invitere Stortinget til dialog om, slik at vi kan få et bredt samarbeid om reformen. Det tror jeg er nødvendig for at reformen skal kunne vare i kanskje 30-50 år fremover i tid. Grini. President, mens Soria Moria-erklæringen slo fast at endringer i kommunestrukturen skulle være basert på frivillighet,
sier den politiske plattformen til dagens regjering at det skal gjennomføres en kommunereform i løpet av perioden, men frivillighetsprinsippet er erstattet av upresise utsagn om at prosessene skal forankres lokalt. Høyre og Fremskrittspartiet vil styrke lokaldemokratiet og gi folk flest økt innflytelse over sin hverdag, sies det i regjeringsplattformen. Men det er høyst uklart for meg om innbyggerinnflytelsen skal gjelde når spørsmålet om kommunesammenslåing settes på dagsordenen. Jeg tror ikke folk flest vil oppleve at tvangssammenslåing til kommuner er i styrking til lokaldemokratiet. Kan statsråden bekrefte at innbyggerinnflytelse og styrking til lokaldemokratiet også skal gjelde i spørsmålet om kommunesammenslåing? President, nå har jeg jo gjort det tydelig at regjeringen ønsker en dialog med Stortinget om både prosess og premisser for reformen. Det er viktig for regjeringen, nettopp fordi at dette skal være en reform som ikke er preget av dogmatisme eller ideologi, men en prosess og en reform som er preget av pragmatisme, slik at vi kan få en robust kommunereform for fremtiden, som kan gi innbyggerne våre bedre tjenester, og målet er som sagt mer lokaldemokrati og kommuner som kan ta større oppgaver, som kan ha mer selvstyre og som kan ta mer ansvar. Jeg håper at også Senterpartiet vil være med i den prosessen, for jeg registrerer at alle partiene på Stortinget i sine programmer for denne stortingsperioden har vært åpen for en reform, og ute i kommunene i Norge så er dette en ønsket reform, og derfor så inviterer jeg til et samspill og samarbeid for å få det til.